Ja, god dag. Idag ska vi ta för oss Volvo Tanks, tänkte jag. Ska bara checka att det här funkar. Nej, styr väldigt snabbt. Jag fick bara plötsligt lust att spela Volvo Tanks. Och det, Volvo Tanks är ju liksom det jag håller på med för Volvo Warships. Nu har jag spelat det här på sen jul tyvärr, då, sist gången jag höll på så. Jag kan inte lova någon god spänning i det hela taget. Det är möjligt att ställa in också på lite. Och försöka lite Det grann är om möjligt. det måste ställa in också. Till Volvo Warship så har du här faktiskt två servrar som du kan logga in på. Usikker på hvordan FPS er i forhold til sånn som var før, for det var garantert økt noe i. Vi skal nå se her hva som kan stå ut på. Se hva han rekommender her. På maks, ja. Ja, du kan jo prøve på maks. Vi får heller prøve å bare stille ned hvis det blir for mye. Alt på full pace, ja. Folk ser her så har jeg faktisk en god tekst da. Du har ikke... Jesus, jeg løper. Her er jo min favoritt av tageren. Ja, vi har ikke premium. Vi trenger jo kanskje ikke å... Nå får vi se på tech-tida og sånne bytter forandringer her, ja. Du ser at den nye linjen som kommer ned, er faktisk den svenske. Den har jeg ikke prøvd. En tank destroyer, og så har de medium tanks. Ser ut som det er det. Ja, det begynner med heavy tanker også, faktisk. Ser ut som det går med en linje med tank destroyer. Så har vi heavy tank, tier 7. Medium tank. Medium tank. Medium tanks, det ser ut som en blanding av medium og heavy på den svenske. Den der har jeg aldri faktisk prøvd. Jeg vet ikke at jeg har den der. Vi kan jo prøve. Så får vi den svenske og vi finner ut det. Herregud, det bare føles jo så... Det er så lenge siden jeg har holdt på med det. Ok, la oss se på den svenske. Skal vel ha en tank til? Den der kan jeg. Ja, vi må vel se. Ja, vi må vel ha en på den arms. Så må jeg ha en firefighter. Der er han! Ja, det ser jo veldig heavy ut. Kanskje på hva vi gikk igjen? Hva er her vi gikk for å få? Vi kan jo bare begynne med en oppvarmingskap.
Han bara timmat en... Sånn, så er vi vel ikke med i noe av gilden. Vi kjører på. Så sånn at ja, nå må jeg ta på oss headset. Ja. Her så det ikke ut å være så greit å få inn. Ja, det ser ut som jeg faktisk er med i. Når man liksom begynner med både World Warships og World of Tanks, så begynner med en sånn liten sak fra 20-30-tallet. Så de ser jo litt sånn spinkel ut å begynne med, men etter hvert som du øker i tida da, så får du jo... ja, nei, det ser ut som det ikke kommer oss inn her. Merkelig jeg er. Du får bare jo de som ser litt sånn her ut, som er litt mer større og... Det der er vel en av mine favoritter. Så vi kommer inn her. Her er det også litt annerledes med hensyn til ammo. Du kan faktisk kjøpe noe som kalles for gullammo. Så er det selvfølgelig diskusjoner rundt om det er noen stor fordel. En liten fordel er det nok. Ja, nå kommer vi igjen til 4-kamp. I motsetning til World of Warships, så er det 15 mot 15. Det er jo også som World of Warships, det er mye taktisk spilling. Kanskje litt mindre taktisk, for at du vet aldri hvem du kommer med lamme. Det er vel en... Hvis man skal drive og boost på statistikker og sånne her, så er jo det er en absolutt fordel å spille i med en klan eller med eller venner. Se faktisk, jeg har loadet inn noe gull der. Jaha, det var ikke noe lyd her. Jo, der kan jeg ikke. Det er jo samme, du har jo HE, og...
opp. Jeg vet ikke om det heter H, jeg husker ikke helt. Tekstene er stort sett fra med vanskelig og... Jeg må jo si at jeg liker både World of Wars og World of Tanks mye på grunn av de historiske aspektene fra med vanskelig og kartene, mye av kartene er jo basert på. Jeg må huske på at jeg har ikke spillet det på lenge, så... Jeg tror det er ikke enkelt å komme inn i sånne spill, det er sånn. Men det er jo samme tiersystem, altså du må jo passe på at du ikke... Jeg spiller som tier 3, og... Ikke høyere, så jeg må jo... Og så har du jo artilleri med passe for det. Kom igjen med feigingen. Det här ser ut att gå väldigt fort över. Jag har inte fått bidrag så väldigt mycket.
Jesus, I love this one. Ed igjen, nå hadde vi ikke klart å ta der oppe. Jeg har ett skudd til på, så han var rød. Vi tapt. Ja, så sagt det. Jeg forventer ikke at jeg skal gjøre hver på topplista akkurat nå. La oss se litt på hva andre ting vi har her. En 10-4 her. Vi kan jo gå litt. Russisk her. Jeg tror så vi har de samme 10-6 KV-85. KV-1 var jo en stor favoritt. Men jeg drev vel å grinde på en... Hva er det? Det var noe spesielt det var å grinde på den russiske. KV-1 kjør sin hare. Det var kanskje den kinesiske. Nei, jeg husker ærlig talt ikke, altså. Skal jeg ta en KV-1 og se? Det her var liksom den sterkeste på TL5-linjen, men det er visst kommet en som skal være like god. Ja, OE, der har vi den. Det er den som står, ja. Nå har jeg O-I-X. Den skal visst være ganske heftig også. Så det var den jeg drev å grinde. Time to roll out.
basketparty i Kassel för. Karl, jag var rädd för det. Det var därför jag gick ner här. Jaha, jag syns i gunnen då. Där var han fan. Vi ska gå ut och se OI och se hur mycket jag hade igen för att få den. Jag menar det var en kinesisk sök. Tack till er. Gud, jag har, men jag kan inte se att den är här. OI, OI, hur är den? Och då en tjeckisk. Ja. Och sovjetisk, vadå? Nej. Jag är inte amerikansk. Jag tycker det var tysk heller. Alla dagar var det den japansk kanske. Ja. Så det var den jag drev. Och jag manglade 445 för att få den där karen där faktisk. Jag har täckan ut alltså på teknologin. Jag har tänkt pengar. 445, det är guld, så vi måste spara på att ta 95 för att... Nej, det tänker vi ju inte, vi tänker kul pengar, det är det vi här karl. Shit, på det här. Jag har alltid tagit så smäll. Det är så lagt så jag spelar. Jag huskar KV2, det var en favorit. Det är uhållbar i lång lånetid. Men jag har en jävelske för kraftig hand. Ja. Det här kan jag inte alls sköna. Har du gått rimelig bra FPS, 84 FPS og går en bra ting. Jo, det er litt høyt på grunn av at jeg streamer. Men jeg merker ikke noe sånn stor forskjell i å spille, altså. Så det liker jeg også bare World of Tanks-spillene og World of Warcraft, at de er bra optimalisert. Du trenger ikke å ha noe stor PC for å drive dem. Thank you.
satan. This vehicle has had it. Yeah. Ska vi se om vi kan ta mig här? T150 var ju, är ju också en utchattekort för jag har ingen pejning på hur jag ska fara. I motsatsen till de äldre kartan. Var det någon ska, det är nog ett ganska känt standardkart. Vi får se. Jag kommer att lägga ett stort öppet område rätt framför mig. Så på det kartet här så ska jag inte gå upp på det här. Det här är också ett kart från krigens dagar. Som pågick på russisk sida, så det är väldigt artigt. Så du har ju selvfølgelig, så som overalt har du idioter. Alle stekker over, den er jo gal.
så følger de en... Vi kommer jo dit og kapp. Men nå kommer jeg tilbake, ja. Merker jeg at vi ikke har kappet? Prøv å være litt pent og modig her, ja. Det føles jo helt ny, altså. Jeg føles da å være noob. Det er sterkt. Jeg tror vi vinner den kampen her, ja. Skal vi se her, vi... Jeg hadde lyst til å teste det her, ja. Jeg skal ta en liten titt. Om ikke vi kan kjøpe etter det da, så vi kan få kjøpe ut den her. Vi får prøve den som er der å begynne på. Job.
har vi fått oss det där här. Så må det være bli den der. Skal den ha blitt oppdatert? Då har vi fått den. Jag måste säga säkert alltså, det är väldigt läckert ut. Jag ska hämta kaffe, starta den så kan jag hitta kaffe. Vad är det här för då? Ja, vi måste göra mer. Jag ska hämta kaffe. Thank you.
ska vi ta och... Vi må... Kan kruka här. Och jag förstår det här, det är väl en sån brandbomb där. Så vi må ha... Repairs, färdigväktig. Må vi ha. Så kan vi... Ja, vi ska... Repairs. Många, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken, ja. Vinner chansen om jag kan säga det. Det är så bra armor på det här, det ser ut som en black box deluxe. Vi har en artilleri. Resten är pannebil. Yeah, kind of had it. Yeah. Ikke det beste jeg har gjort, kanskje. Ikke det verste. Japaner, la oss ta det tysk her imens vi gjør det da. Hvorfor er det fort der faktisk det helt tygjern?
that. The turret ring is damaged. We can barely turn it. The radio man is down. We can only signal nearby vehicles. Herregud, det blir jo slakta. Jesus, herregud, altså, det er jo helt fantastisk. En tio. Ja. This vehicle. Som sagt, veldig mer ujevne kamper enn i World of Warships. World of Warship der var jo kampene en del lenger, selv om det blir godt overtak fra fjellene og sånt. Men her så... Her er jo et kjent kart. Den er jo... De er seks da. Ja, men.
Om jeg drept deg en gang, vet du. Ja, ja. Spenge noen kapp. Ja. Kanskje vi vinner her? Vi hadde bare 36% sjanse for å vinne. Fuck you, idiots. Ja. Jo, vann vi vann! Jeg gjorde faktisk litt skade også. Husk på at jeg var... Oi, andre plass! Ja! Det var jo koselig det. Jeg må nå se, hvis vi fortsetter tech-treet her, da er vi kommet opp hit, at den kan vi faktisk løse ut. Nå har vi 950 for å få OI en TR6 her. Redshire, ja.
gå tillbaka. Tack. Churchill kanske, det är lätt att säga. Ska ta en Churchill, en russisk. Där har vi den. En T6 ska så här må vi varva. Här är klart ett kräng lite där. Move out! Thank you.
skjerpe meg, altså. Jeg må slutte med det her amatørgeier og... Så, jeg skulle gå inn og klare igjen. Vi fortsetter med denne karen. Vi må lære han. Ja, nå er vi jo en 10-7 da. En 10-7, resten 10-6, og jeg er på 10-5, så... Helvete, satans helkatten, altså! Hei, nå, gutta! Skal vi prøve en tier-10-kamp, kanskje? Det eneste tier-10 jeg har, det er den... Ja, hva vi har her, egentlig? Hvor er vår kjære TRT? Han kan vel gå til TRT-kampen. Garantert å gå til helvete. En artilleri.
Hallå. Jeg skulle kanskje ha fulgt tilbake og hjelpe deg her. Antagelig. Nei, jeg fikk gjort en del skade, så det er greit, helt greit. Skikker da 10-10-kappa, det er kanskje en kontent for 10-7. Dette er jo ganske artig å spille. Himmelsdorf, ja.
prøve å komme oss opp der. Bra, bare vi to. Var det lite folk, altså. Herregud. Vær så aggressiv. Satan er det, altså. Jesus, altså. Da måtte vi ikke se klar å oppføre seg. Skal vi ta det. Jagpanser. Rosen, jeg kanskje skal ta en 82. Ja. Skal bare kaffe. Jeg tror med 82 er like god som han var før i tiden. To roll out.
hva som skjer? That's good.
skudd här, nej. Ingen artilleri. Thank you.
Jack Panther. Vi har den, og så har vi Digge, og så har vi dette. Svær jævel, han er tankst. Jeg tror det her blir siste kappen. Chase to read 12%. Ja, det var jo ikke bra. Scratch them.
time to roll out.
rim. Gud, det här är lags jag håller på med, alltså. Jag ska vi först prövas på artilleri? Det är artigt bara för att visa som man spelar, alltså, med artilleri. Vet du fan, kommer du kursen ner? Ja, den är 10-9 nu. Fortsätt, det här var vad den... Det är tid till det. Oh, det är så länge sedan jag spelar det här artilleriet. Det är ufattelig.
ska här vara? Det är en 10R6 tydlig A-Max Stepnaf 3. Ja, idiot typ det är. Yeah. This vehicle has had it.
Nei, jeg vet ikke, karrieren som artilleri er, jeg tror det er ganske fort over. Men den er tier 6. Den er tier 7. Oh.